President, det var representanten Jorodd Asphjells første innlegg i dag som fikk meg til å ta ordet. For Asphjell sa det som også har vært omkvedet fra store deler av opposisjonen, nemlig at denne trontaledebatten så har regjeringspartiene ikke vært opptatt av de store samfunnsutfordringene, men kun vært opptatt av å skryte. La meg da minne om hva trontalen handlet om, nemlig hvordan vi skal skape et bærekraftig velferdssamfunn. Det var 6 helt konkrete samfunnsutfordringer som ble løftet opp, som også gjenspeiles i Jeløya-erklæringen, nemlig behovet for å omstille norsk økonomi for å skape vekst og trygge arbeidsplasser, hvordan vi skal oppfylle Norges klimaforpliktelser, få til det grønne skiftet, hvordan vi skal få til et inkluderende arbeidsliv, sørge for at den veksten vi nå har bidrar til at flere av de med hull i CV-en eller funksjonshemninger kommer inn i arbeidslivet, hvordan vi kan sikre gode velferdsordninger og gjennomføre regjeringens reform Leve hele livet, hvordan vi kan redusere fattigdom og løfte de som faller utenfor, og hvordan vi kan gjennomføre et integreringsløft. President, dette er konkrete samfunnsutfordringer som regjeringen jobber med hver eneste dag. Selv er gleden av å ansvare for 2 av de viktige reformene, nemlig kompetansereform, hvordan vi skal sørge for at mennesker ikke går ut på dato når teknologien bidrar til at arbeidsoppgaver forsvinner, hvordan vi kan sørge for at folk kan få kompetansepåfyll og være tryggere i arbeidslivet. Og jeg har ansvaret for integreringsløftet, som handler om hvordan vi kan sørge for at innvandrere blir en del av små og store fellesskap, hvordan flere kommer i jobb, hvordan flere får utdanning, lærer seg norsk, får til hverdagsintegreringen og ikke minst bekjemper negativ sosial kontroll, den viktige frihetskampen i vår tid, nemlig at alle skal ha rett til å leve sitt eget liv. President, dette er utfordringer som regjeringen jobber med. Og så er det riktig, ja, at mye går riktig vei, som beveger oss i retning av de målene vi har satt oss. Når flere elever lærer mer, er mer på skolen, flere fullfører og består, ja, så bidrar vi også til at forskjellene i samfunnet blir mindre. Fordi at den sosiale reisen, den starter i barnehagen og i klasserommet, og det er derfor vi er opptatt av tidlig innsats, sørge for at ingen faller etter. Så president, vi kan gjerne være uenige om retningen på politikken, men vår regjering er opptatt av å adressere de store samfunnsutfordringene, og vi jobber hver dag for å bidra til et bærekraftig velferdssamfunn.